folkens, mitt navn som alltid Monzio, og velkommen til en ny video på kanalen. Akkurat nå så befinner jeg meg på Gigacon. Jeg sliten og trett og sulten, og egentlig er jeg bare klar for å dra hjem. Dette siste dagen, det søndag nå. Skole i morgen. Så, og klokken sånn snart 3:30 på natta. Så det bare noen få timer egentlig til jeg skal dra hjem igjen. Så, men jeg tenkte sånn, egentlig så har jeg ikke så mye krefter nå til å filme. Så jeg kom bare til å liksom fortell lite grann om hva vi har gjort og ja, litt sånn forskjellige ting da som har skjedd her og ja, i det hele tatt. For jeg tenkte sånn, hvis jeg ikke hadde filmet her nå, så hadde jeg nok i etterkant angret veldig på det, at jeg ikke hadde filmet meg herfra, og ja, så det måtte jeg gjøre, men egentlig så er jeg ganske vondt i hodet og ikke i stand til å snakke så mye eller sånt da, så jeg er egentlig bare klar for å dra hjem, tenker jeg. Jeg er på Gigacon som sagt. For dere som ikke helt vet hva det er, så er det egentlig bare litt sånn mer mini-TG. Jeg tror jeg er omtrent sånn 3000 deltakere her. Og på TG så tror jeg det er omtrent sånn 5-6000 eller noe. Jeg er litt usikker på det, men det er sånn omtrent dobbelt så stort da. Som Gigacon. Men likevel, det er absolutt gøy å ha vært her, og absolutt noe å få med seg, tenker jeg, å dra på, hvis ikke du har vært her nå. Jeg tror det er første gang i år at det har vært Gigacon, jeg tror ikke det har vært før. Så kan jeg anbefale deg å dra neste år da. Jeg regner med det er sånn en gang i året. Jeg tror ikke det er sånn flere ganger i år, sånn. Men ja, så absolutt verdt det, men de har jo selvfølgelig sånn, det er jo litt mindre og litt mer, eller litt mindre uprofesjonelt enn TG da. For på TG så har du for eksempel sånn, der serverer de middag, frokost, om du har sånn der matbillett for eksempel, og så har de masse mikrobølgeovner og vannkokere og sånne ting der, og mulighet for å kjøpe masse utstyr til PC og sånn. De har det for så vidt her også. De har liksom både sånn Expo, hva heter det? Expo, Con, eller ja, det er noe sånn det heter. Og selvfølgelig da LAN da på en måte. Så der, du kan få kjøpt sånne der forskjellige sånn lolhatter eller pickaxer fra Minecraft, eller ja, i det hele tatt da. Så det er jo sånn en mini-versjon da, av TG. Så jeg kan absolutt anbefale å dra hit til neste år hvis du ikke har vært her før. Eller vært her liksom denne gangen. Jeg klarer ikke å snakke nesten. Jeg er så trett og sliten og sånn, så jeg får bare komme meg gjennom det. Nei, sånn. Skal vi se, jeg måtte bare skrive ned noen ting, fordi hvis ikke så er det for å glemme noen få ting her. Jeg kan forklare litt grann av hva vi har gjort da, fordi det er... Hei. Hei. Hei, lov til å si hallo. Hæ? Hei. Det er Julia. Ok, sørg for det der. Det kom noen Julia. Eller Juloni, som hun heter. Jeg har møtt henne her. Hun er også her på Gigacon. Hvis ikke dere vet hvem det er, så... Ja, finn det ut, holdt opp å si. Jo, jeg skulle fortelle at vi har... De driver å spille CS her, så jeg sitter liksom... Ja, når jeg er ferdig med videoen, så skal jeg bli med å spille CS, så da, det blir gøy. Men det store hovedtingen da, som har skjedd her, er... jeg og fire andre har meldt oss på CS-turnering, altså Counter-Strike-turnering. Og jeg tror det er sånn 50 lag eller sånn som meldte seg på, og førsteplassen får noe sånn 36.000 kroner eller noe, og andreplassen får litt mindre, og så tredjeplassen får enda litt mindre. Så vi tenkte, vet du hva, det er gratis å bli med, og det hadde bare vært morsomt å bli med på det, så vi gjorde det. Men selvfølgelig, det er dritmange sånne profesjonelle som er med der, og vi hadde jo neppe noen sjanser til å komme oss noe særlig langt. Vi hadde bare vært fornøyde hvis vi hadde vunnet én match, så... Men, gjett hva? Vi vant ikke én match engang. vi ledet ganske godt sånn på starten, men så ble vi tatt igjen da. Vi gjorde det bare for moros skyld, og vi hadde ikke satsa på å komme noe særlig langt, så... Men vi hadde faktisk kjøpt noe champagne fra Sverige, så hvis vi hadde vunnet, så skulle vi poppe dem. Men jeg tror vi kommer til å poppe den uansett da. Så ja, ellers så har det ikke skjedd så mye her. Hva er det man liksom gjør her? Det er jo stort sett å spille, og
se på ting som på scenen. Det har egentlig ikke vært så veldig mye ting på scenen egentlig. Det stort sett, jeg vet at Mew, ja, han som har vært på TG da hvertfall, han har vært der og spilt, men akkurat da så sov jeg. Jeg sovet sånn 5 timer eller sånn på 3 dager. Geocon var i 3 dager. Oi, nå har jeg bare 4 minutter strøm på kameraet, nå må jeg forte meg. Det bare 3 dager til sammen til på Geocon, så, og TG sånn 5, tror jeg. Så det liksom, det alt liksom veldig en liten versjon av TG da, på en måte. Så jeg har ikke sovet noe særlig mye, så jeg, som jeg sa, sliten, trett og sulten og sånn. Så du må liksom sørge for å skaffe mat her selv da, så vi har vært en tur på butikken av og til da, eller av og til et par ganger, for å kjøpe noe mat. Så ja, jeg tror ikke det har vært så veldig mye mer enn det. Vi har sett litt på noen LOL-turneringer som har vært, profesjonelle LOL-spillere. Så har det vært noe sånn der cosplay her. Jeg vet at Julia eller Aimeo og noen venner henne har blitt med på noe sånt, men jeg så det ikke da. Jeg var ikke der og så på. Jo, det jeg skulle si da, jeg tror jeg glemte å si det, var at i løpet av den konserten som var, da Mew, ja, spilte, så sov jeg da. Det var liksom, jeg sovet i så fort timer, og akkurat i det han skal holde konsert, da sov jeg liksom, så... Ja, men jeg beklager om denne videoen her ble rotete. Jeg ser at det 2 minutter igjen av strøm på kamera, så jeg får forte meg å avslutte denne videoen her. Takk for at du så på. Som jeg sa, at jeg skal forklare i neste video og regne med hvorfor det ikke har blitt så mye videoer da, men ja, så, men ikke vær redd, jeg skal ikke slutte eller noe sånt, så ja, og denne videoen her forresten kommer nok ikke på en, vent da, i dag er det søndag, ja, den kommer nok enten i dag, ja, den kommer nok i dag, for nå er klokka sånn 3:30 på morgenen, så jeg har god tid til å legge den ut i dag. Oi. Så nå skal jeg avslutte her sånn, og så skal jeg bli med og spille litt CS med de gutta her. Få trene litt enda mer. Så... Har du lyst til å si noe, Robin? Nei. Nei, han har ikke lyst til å si noe. Han er litt kamerasky, hvis det er det heter. Så ja, men da sier jeg slutt tusen takk for at du så på, og så håper jeg at jeg hører fra deg i kommentarfeltet, holdt på å si. Jeg skulle egentlig si til neste år på Geocon, men det hadde vært litt dumt å si. Men det ble dumt å si det jeg sa. Ja, vet du hva? Nå... Jeg bare snakker helt til nå, så... Nå skal jeg avslutte videoen, og så nå er 1 minutt igjen av strøm, så det passer ganske bra. Så snakkes vi i neste video, en eller annen gang på tirsdag eller fredag.